kjære Venstre-landsmøte. Den fjerde statsmakt, som det her ser de ypperste representantene av, er blitt pålagt å oppsummere avgangen til Lars, den nye leieren og ellers Venstres liv. Og det har vi tenkt å gjøre på rim. Og i motsetning til den forrige, så held vi oss til nordisk tone Geir Havren. Og vi mente vel at det ikke var helt unaturlig at det som før hette, at en representant for det som før hette Venstrepressa, tok litt ansvar her. Dette er en sang til Trine Skei, for hun er så snill og kjekk og grei. Hun skal føre Venstre takk og pris, opp og fram og inn i paradis. Vegen kan bli krokete og lang, over fjell og gjennom li og vann. Største hinder, ja, det veit vel vi. Venstres lagna stad 3,9. Under Lars så gikk det opp og ned. Det var Gud som aldri søkte fred. Krig og krangel, kulde, snø og is. Her sa Lars et liv på nordmanns vis. Før jeg var Trine klappa opp, hun vil helst ha marsj i samla flokk. Og når Larsen nå har trappa ned, vil nok også Hordaland bli med. Venstre liker helst å seia nei. Nei til olje, nei til gass og vei. Nei til forurensing, nei til støy. Nei til nesten alt som kan bli gøy. Delingsmodellen har nå fått fri. Men varte hurra rop i Lund og Li. Små bedriftene, ja hei og hå. Har de ikke fått det bra nok nå? Venstre er et frivillig parti. Venstre folk er gilde, synes vi. Og vi helser Lars tilbake lent. Vi deg borger, det har vi fortjent. Nå er arven lagt på Trine Skei. Hun som er så kjekk og snill og grei. Pressa roper ut i samla flokk. Mange lykke til, du trengte nok.